Problemet at stress over lang tid vil forsure hele klima I kroppen, fordi vi går rundt med for mye adrenalin og kortisol i kroppen, I blodet, og det forbundet med en rekke helseskader. Så når vi da reagerer, så jo det å ha en stressrespons veldig hensiktsmessig. Hvis denne stressresponsen blir vedvarende over lang tid, så viser det seg at den kan medføre en økt risiko for tidlig død, tilsvarende 43%. Så det altså 43% større sannsynlighet for at du lever et litt for kort liv hvis du går rundt med kronisk stress. Og da det viktig å forstå stress, og det viktig hvordan vi forholder oss til stress. For det også undersøkelser som viser at hvis du tror at stress skadelig, så har du nettopp denne alvorlige helserisikoen. Men hvis du opplever mye stress, men ikke tror at stress skadelig, men snarere en del av livet, en normal reaksjon, noe som kanskje kan hjelpe deg til å prestere bedre, hvis det holdningen din til stress, så vil ikke stresset være like giftig. Det viser seg til og med at det å ha en sånn holdning til stress, det kan rett og slett forlenge livet ditt, så selv om du stresser mye, men du har en positiv holdning til stress, så vil det ikke være helseskadelig.